president. Jeg vil først gi Sneve Martinussen rett i at det er en helt kurant debatt å ha i Stortinget når vi behandler dette i Stortinget, hvilket lønnsnivå vi skal ha, og hvordan reguleringen skal skje. Nå ba presidentskapet i denne runden om å få alternative modeller og se på det. Og så har vi landet på at den modellen som vi har brukt og som utvalget anbefaler er den vi vil gå for. Det òg må være kurant å mene. Og så sa Sneve Martinussen at vi var de eneste som setter vår egen lønn. Ja, det er nå en sannhet med modifikasjoner, for de aller, aller fleste er med å sette sin egen lønn gjennom forhandlinger. Det er det systemet vi har aller mest av i Norge, der de enten selv eller gjennom sine tillitsvalgte setter sin videre lønn og betingelsene rundt sin ansettelse. Så det er ikke så unikt at vi også håndterer det selv. Grunnen til at jeg tegnet meg, president, det var Mímir Kristjánsson som er en god retoriker. Og det er klart, når retorikken minste pensjonister eller minste trygdede opp mot oss, så høres det jo ganske forferdelig ut, det er jeg enig med Mímir Kristjánsson i. Men jeg regner likevel med at Mímir Kristjánsson ser at det er andre behov når en arbeider som stortingsrepresentant enn når en er i den situasjonen, og at det skal være en annen avlønning enn det. Så jeg synes rent retorisk så synes jeg det er kurant å diskutere nivå, justering, men sammenligningen med grupper som ellers er helt umulig å sammenligne oss med, synes jeg ikke tjener debatten.